all that. Samarbeid med UiT i dette prosjektet er veldig viktig, og vi har hatt glede av det samarbeidet på flere plan. Det er jo et femårig prosjekt som så vidt har startet. Så tror vi jo også at veldig mye av den kompetansen og kunnskapen som vi utvikler her i prosjektet også vil være nyttig input for forskere og vitenskapelig personell på universitetet for å skape ny forskning. Og det er også et viktig mål i dette prosjektet.